Ta løft dronen! Å ja, baby! Nei, nå ser du ikke en jakk, for det er så jævla hvitt. Det er dronen, så er det dronen her. God morgen, i dag skal vi på hytte. Yeah! Mamma, jeg skal på hytte, mamma. Ha det, mamma. Faen, det er bybanen min. Åh, jeg rekker den ikke, helvete. Faen, jeg venter 10 minutter til. Vil du ikke bare vente et sånn 5 minutter til, for faen? Jeg ble hentet av Jonathan, men jeg vet da faen hvor han er. Og der er han. Alone, Jonathan! We have spotted the wild Jonathan. Oh boy, take cover, take cover. Han lurker inn i sin naturelle habitat. Der er han. Han er feisty as fuck. Du, sorry ass. Jeg hater å være denne seine duden. Hei, hei, Emilie. Hei, hei. Nå er smikrofonen. Yeah. Hei. Hei, hei. God morgen, Emilie. Hadde vi en handshake, eller? Ja, hallo. Hva var den da? Oh, ja, ja. Ja, ok. Men du skjønner, jeg har mange, så jeg må huske de, sant? Er vi fremme? Yes, kult. Tusen takk for turen. Yeah, vi er fremme. Nice. Ja, boy! Nå er vi fremme. Har du noen tanker over det? Nei, ok, takk. Du har begynt å vlogge, det har vært sykt kult. Nei. Jo, kom an. Nei, jeg kan ok. Du kan ok? Nei, jeg kan ingenting om vlogging. Briller? Kan du noen briller? Ja, mye. Ok, kult. Yes, da er vi fremme, folkens. Da blir Maren hentet hos oss. Skal Maren hente oss eller ikke? Er det Maren? Er det Maren? Er det Maren? Det er Maren, tror jeg. Det er Maren! Maren! Det er ikke Maren, så roper vi bare Maren, og det er ikke Maren. Hun har en båt, og båten er så kul. Der er en ful. Oh my god, det er så næss her. Fy faen! Det var jævla fint, altså. Quack, quack! Yo, what's up, quacky? Quack. Har Theodor og Hanna kommet nå, eller? Har de andre kommet? Har de andre kommet? Har Hanna kommet? Maren, si hei da. Hallo. Emilie prøver å vlogge, men feiler veldig. Hvorfor går du under sånn? Du kan bare til siden. Oi, den var faktisk tung. Og så Emilie, kom de bort over til andre båten. Hey, tror du de liker quack? Har du vært der med? Er det langt, eller? Nei, det er sånn. Det er en røde, det er røde nøtter der. Ja, vi er på båt! Hei! Hei, Emilie. Hei, Julian. Er du vant til å kjøre båt? Ja. Ok. Brom, brom. Det er jævlig digg når det bare tok. Hanne er allerede her, og så kommer Sigrid, Tyra, Jenny og Theodor. Det er det eneste som mangler, de der søte kyssefyrene. Jeg vet ikke om det... Ja, jeg vet at de hører meg definitivt. Og vi er fremme! Vent, skal vi gå nå? Hæ? Skal vi gå nå? Åh. Ja. Ja, vi må bare... Sånn et minutter. Yo, jeg liker melk. Jeg vet at det er ingenting å gjøre med saken, jeg liker melk. Bare sett deg ned i kameraet, jeg vet det. Tok du med dronen, eller? Aner dere hvor vanskelig det er å skrive på Samsung? Har du Samsung? Nei. Meg og Hanna byttet mobil. Hvorfor det? For hun ville pranky en venn av meg. Turn it up, it's your favorite song. Dance, dance, dance to the... Dance, dance, dance to the disco show. Oh, turn it up, keep it on repeat. Dance a little monkey like a dancing feet, yeah. We are on repeat! Jo, jeg er jævlig hyper i dag. Jeg elsker hytter. Du er second på second, men det er sykt kult. Jeg liker å gå på sånne stier, de kule. Er det bare rett oppover, eller? Ja. Ok. Jo. Det går helt fint på. Jo, det var litt kule trapper. Er vi fremme? Er det dette her? Ja, vi er fremme! Hvor er inngangen? Jo, vi tar en sånn artsy shot-greie nå, da. Nei, vi tar det etterpå. Vi skal bare vise først. Nei, vet du hva? Jeg går inn og så tar artsy shots. Jeg husker vi... Jeg vet at vi har en handshake, men jeg husker ikke den. Ok. Sånn. Sånn. Bra nok. Ok! Så, hva var det vi skal nå? Cue the music. Jo, dette er jævla dope! Veldig! Kan alle sammen bare skrike for Ingrid? 3, 2, 1!
Yes. Ja, men Jonathan skal leke drone. Hei, Jonathan. Ta dronen. Oi, faen. Det var jævla vidt. Ta og løft dronen. Oh, ja, baby! Nei, nå ser du ikke en jakk, for det er så jævla vidt. Her er dronen. Så er det dronen her. Hei, Emilie! Hei, Emilie! Du var jævla svår. Der! Hallo, Emilie. Hallo. Hva? Nei. Ok. Ja, jeg er jævla smart. Jeg kan ikke putte skoene på skikkelig. That's how you know you're a savage, man. Jo, hyttene. Dette er hyttene, forresten. Jeg tror vi famler. Hvorfor driver den, da? I never stood by the beach, I stood by the ocean. Jo, jeg må virkelig skaffe meg en drone. Det var jævla nice. Jo, dette her er goals, man. Hvor mye kostet det? 4000. 4000, ja. Ja, 4000 kroner. Ok, da mangler jeg akkurat 4000 kroner. Jo, det var jævlig fresh og nice der inne, faktisk. Og digg, ass. Fuck meg! Fitteste tåren min! Folk kommer! Jenny og Theodor kommer! Det var jævlig vått! Jo, jeg må skaffe meg den dronen. Du filmer de, hva? Den ser man det på skjermen. Der har vi de! Der går de! Ikke langt unna nå. Ja, vi skal ha party, mann! Theodor! Hei, Theodor, går det bra? Hei, Theodor, går det bra? Det går kjempefint. Bra. Bra med deg? Ja. Hei, Jenny, du vlogger! Ja, vi vlogger! Jo, jeg stikker inn i det, det var jævlig vått. Se da. Ja, så er det. Jo, jeg begynner å fryse jævlig på veien av FIFA. Det var deilig. Ja, Tyra og Sigrid kommer! Jeg bare går hen til deg, for dere driver meg, helvete. Oi, hva faen er det? Hei, går det bra? YouTube er live. Yo, vi er alle sammen her. Kan alle sammen gjøre det vi gjorde i sted? Kan vi alle sammen skrike? Kan vi alle sammen skrike? 3, 2, 1. Vi skal bade nå. Ja. Det er ikke særlig varmt for bade, men fuck it. Det er gøyt, ass. Yo, jeg bare sier hei. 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 Ok, hei. Ha det. Ha det. Hvem er klar til å bade? Ja. Fy faen! Så fint det var. Det var egentlig ikke særlig fint. Men det var ikke så kaldt da. Fikk du noe til meg også? Kanskje. Nei, dessverre. Glemte du håndkle? Ja. Ok, ok. Ha det. Ta med kameraet ditt. Ja, ok. Shotgun. Dancing around with my man bun. Hello! It's me. Is it me you're looking for? Glemte kameraet. I can see it in your eyes. I can see it in your smile. You're everything I wanted! Fikk du det bra, hva? Jeg tror det. Går det bra? Yep. Ja, det er kult. Yo! Se hvor vi er lokert, lokalisert. Vi er i deilig del av Norge, Sotra. Vi bader, vi. Jeg må pisse da. Er det en sted å pisse? Eller så blir jeg pist. Jo, det begynte å regne helt jævlig plutselig. Fuck life. Skal dere bade nå? Ja, vi skal bade nå. Ok. Ah, jeg joiner, men... Ja. Faen, men da vil jeg også bade. Åh, dude. Du vet når du vil, men du vil ikke. Det er sånn jeg føler meg nå. Skal du bade med hattigenser? Hæ? Nei. Jeg bare blir varm, faen. Jeg er sånn her pysende jævla varm. Hvem skal komme inn? Skal Emilie bade? Nå skal vi bade. Emilie. Nå, skal Emilie. Emilie! Emilie skal bade. Hva tror du? Tror du at jeg kommer til å greie deg på første forsøk? Hva gjør du? Tror du jeg kommer til å hoppe ut i forsøk? Du skal vel ikke hoppe ut med genser? Nei, det er bare ikke sånn. Emilie! Jeg må bare få av meg tingene der først. Men er det dypt der egentlig? Ja. Ja, det er dypt der. Ok, kul. Ja, jeg går ikke. Fuck life! Don't bring us down. Don't be smart.
spise mat! Jeg er sulten! Har hun hatt av himmelen? Jo, takk for maten! Jeg bare sier det! Jo, alle sammen, takk for at dere kom! Ja, jeg er i varebuksene fordi at jeg kan det ikke. Jo, er det taco eller er det nachos? Det er begge to, det blir tachos. Julian har pratet i 5 minutter i strekk nå. Han har pratet i 5 minutter i strekk. Har du pustet den nå? Okay, kan du finne et nytt? Nå har du den. Jo! Linsen min er skitten med vasken. Så! Jeg har seriøst vondt i halsen etter å skreke så mye. Same. Ah! Oi, falt det. Sorry. Herregud, jeg trodde bunnen var løven. Ah! Yeah! Oi! Ah! Yes! 3! Wow! Hei, og nå så sitter du og spiller gitar, og vi har full fest her inne, og du er ikke med? Åh, vi faen! Hei! Hei! Welcome to my crib! Hei! Ja, jeg skal være helt ærlig, jeg glemte å filme i sånn cirka 5 timer. Ja, det er min feil, altså. Ja, jeg går og fucker meg selv. Jo, jeg glemte å oppdatere dere, men jeg tror jeg skal redigere noen videoer fordi jeg kan, fordi... Ja. Hva sa du? Fordi du har fritidsproblemer! Fordi jeg har fritidsproblemer! Because I got bitch! Han sitter der hodet mitt skal være. Jeg tok plassen din, går det bra? Det går bra. Det er ikke kult. Jeg er bare trøtt. Åja, er du? Hva er det du driver med? Jo, Emilie! Wrestler? Ja! Yeah! Let's wrestle, let's wrestle. Let's wrestle. Oh, yeah. Ok. Jeg kan ikke wrestle. Heller ikke. Jeg er oppe på kampsport, men det er ikke wrestling. Hvordan wrestler man? Utenfor, nei. Jeg kan slå deg. Nei, men... Åh! Fuck! Kom igjen! Kom igjen! Åh, fuck!